Da har jo brukeren blodsukkerapparat hjemme, som sender målinger inn på nettbrettet sitt. Og når det er på nettbrettet, så er det også over i vår skyløsning, så ser vi det her på skjermen vår. Og som vi har jo satt noen sånne referanseverdier for når vi vil bli varslet, sånn at på et blodsukker vil vi gjerne bli varslet hvis man er under 4 eller over 14. Og hvis de da har en måling på 3,5, liksom, så skriver vi tilbake liksom, hvordan går det nå. Kjenner du noen følingssymptomer? Få dem til å beskrive hvordan de har det. Og litt forklare litt hvorfor har det her skjedd. Sånn at de må tenke litt gjennom det selv. Da. Hva er forløpet til at jeg fikk 3,5 i blodsukker? Det er for lavt for meg. Så måtte vi med å stille spørsmål, så får vi dem til å tenke. Og lære av det til neste gang er jo liksom håpet da. Sånn at de unngår at de gjør noe dumt igjen på en måte da, eller at de gjør de riktige tingene. Og så har jo den der spørsmålslista deres, den er jo veldig personifisert liksom. Den blir jo tidlig i samarbeid med pasienten, og hva den vil og hva den trenger å jobbe med. Det er livsstilsendring mye det går på med alle de kroniske sykdommene. Og da kan de ha spørsmål om hva de har spist, at de trenger å spise sånn og sånn, og så får de med spørsmål om de har holdt seg til det. Da. Og så skal de svare enten ja eller nei, eller vi kan bruke en skala med at det er litt eller mye, eller alt for mye. Eller det skal på en måte prøve å motivere dem til å gjøre de riktige valgene. Da. Og ukentlig så har vi en oppsummering på hvordan de har klart seg denne uka. Og da har vi fokus på det positive. Prøve å fremheve det de har gjort riktig. Og så ikke legge så mye vekt på hva de har gjort feil. Og sånn at de på en måte har fokus på å gjøre de riktige tingene.